Ja, da klokka 7. Hjertelig velkommen til informasjonsmøte med tema kommunereform. Det to ting vi skal informere om i dag. Det ene det dokumentet her, som heter intensjonsavtalen. Kjem tilbake til den. Og så det rapporten fra TFOU. Kan Namdalsøy bestå som egen kommune? Det den her. Intensjonsavtalen skal jeg ta med ta, og så skal Rådmann ta det som går på rapporten og fremtidsbildet, altså fordeler og ulemper ved fortsatt selvstendighet. Vi tenkte egentlig vi skal kjøre gjennom informasjon fortløpende, men hvis det noe som dere lurer på, er det noe ord eller noe som er uklart, eller noe som er uklart når jeg snakker, så må dere bare be om ordet, men da må dere snakke i mikrofon. Det som er og spesielt denne gangen er jo det at vi har streaming av møtet. Det da et fint ord for TV-overføring via nettet. Det da Namdalsavisa som leverer den tjenesten til oss i dag. Så det første gangen for Mount Kjell, og det første gangen for doktore at vi har denne type tilbud. Så det setter sikkert mange hjem og kikker på overføringen. Intensjonsavtalen, så skal det bli rikelig med tid etterpå til å spørre om ting. Vi har en intensjonsavtale som handler om utvikling av en ny kommune, bestående av dagens kommuner Høylandet, Flatanger, Fosnes, Namdalsøy, Namsos og Overhalla. Arbeidstitelen her er Midtre Namdal pluss. Står jeg i veien for noen? Nei. Her har dere de kommunene. Med Høylandet øverst og Namdalsøy nederst. Intensjonsavtalen den har i seg følgende. Altså, den nye kommunen, målene for den nye kommunen, hvordan vi tenker gjennomfører det her, handler om lokaldemokrati, økonomi, tjenestetilbud, samfunnsutvikling, og så det en del sånn diverse helt på tampen. Her et bilde fra da vi skrev under avtalen oppe på Høylandet den 18. mars i år. Hvert kommunestyre har gitt en referansegruppe et arbeidsmandat, og videre så har et forhandlingsutvalg fra hver enkelt kommune hatt et mandat med seg. Referansegruppa i Namdalsøy har bestått av formannskapet, pluss de partiene som ikke sitter i formannskapet, det altså da Høyre og KrF, pluss at vi har hatt tillitsvalgt med av Tove Fosland, og så har Kjell Rådmann vært sekretær. Forhandlingsutvalget har da bestått av Rådmann, av Tove som tillitsvalgt, vareføreren Arne Brattberg, av Kristine Altin fra Senterpartiet og undertegnede. Det har vært møter i referansegruppene mellom hvert forhandlingsmøte, og rådmennene har også vært da arbeidsgruppe, og det hvor det har vært såkalt kvest, som vi kalte det, altså ting som ikke vi fikk avklart på forhandlingene. Det var det ordførerne som fikk i oppdrag å komme fram til forslag på løsning på, som ble lagt fram i neste forhandlingsmøte. Så hadde vi da et par tytter fra samkommunen som var sekretariat. Den 4. februar så fikk da kommunestyret følgende vedtak. Forhandlingsutvalget får oppgave i å forsøke å forhandle fram en intensjonsavtale som kan styrke den videre utvikling i tjenestyting, myndighetsutøvelse, samfunnsutvikling, lokaldemokrati og i nye kommuner og i Namdalsøy. En avtale som kan gi en balansert utvikling mellom sentrum og grenjen i den nye kommunen, og som langt til lar seg gjøre og ivaretar hensynet til arbeidsplasser i morkommunen for å kunne ha mer nærhet til tjenester og innbyggerne. Videre sa kommunestyret det tar sikte på å gjennomføre folkemøter, det har vi faktisk det første av i dag, og en rådgivende folkeavstemning i mai 23. basert på en utredning av alternativene samt framforhandlet intensjonsavtale. Det skal da skje i forkant av endelig vedtak i kommunestyret i juni. Så det er en møysommelig prosess fram mot hva vi lander på i juni. Og innbyggerne som fyller 16 år innen utgangen av det året her, får muligheten til å stemme i folkeavstemningen. Og på vanlig måte så er det da et valgstyre som har ansvaret for gjennomføringen av selve valget.
viktige innspill som vi kom med I vårt første møte. Her, her sikkert element, det på en måte forventet at vi kommer med dette her. Det var viktig for oss å benevne det som på en måte våres basistjeneste. Vi ønsker tilrettelegging for pending gjennom at vi har to barnehager, to skoler, kulturskole. For oss var det viktig å ha fritidstilbud for barn og unge. Heller ikke fremmed for noen å forstå at vi ønsker også nærhet til eldreomsorgstilbud som sykehjem, omsorgsboliger og aktivitetssenter. Legetjeneste viktig I dag, og det vil være viktig I fremtiden. Helsetjenester for øvrig. Ja, I varetag og utvikle lokale arbeidsplasser kommer litt tilbake og viser hvordan det en del av denne avtalen. Vi ønsker et kompetent og utviklingsorientert næringsapparat. Vi har jo MNS utvikling I dag. Vi ønsker å se nærmere på hvordan vi kan gjøre det bedre. Så sier vi det at det skal være et servicekontor lokalt. I det skal det være et felles sentralbord. Der kan du komme og få svar på byggesøknaden, byggesak. Det kan være bibliotek. Og frivillighetssentralen vil være en naturlig element I den. Så har vi jo lokal landbruksforvaltning I dag. Det ønsker vi videreført. Det oppfatter vi som en suksessfaktor og et godt innarbeidet tilbud til næringen. Videreutvikle botilbud I sentra står her som viktig. Så ønsker vi også å kunne gjennomføre planlagte investeringene som ligger I gjeldende økonomiplan. Eksempelvis renovering av Namerset skole og idrettsbygg. Ja, så her med bredbånd kjempeviktig å få til. Også desentralisert, altså ut I hele kommunen. Og så står det her at grendeutvalg som høringsorgan, det spilte vi inn, det kom litt tilbake til hva vi endte opp med til slut når det gjelder akkurat det dere der. Og så I forhold til her med ansatte, så det sagt at ingen skal sies opp, og effektivisering skjer gjennom naturlig avgang. Så den nye kommunen som vi definerer det som, det vi enige om I denne avtalen her, om at kommunesenteret det skal være I Namsos. Med kommunesenteret definerer vi I hele dagen at der sitter ordføreren, der sitter rådmannen med staben sin, og der også kommunestyresal. Så har ikke vi landet I hele avtalen noe nytt kommunevåpen, ny kommuneblomst eller navnet. Det skal det da avgjøres av et fellesnemnd. Jeg kommer litt tilbake til hva den skal gjøre når jeg skal presentere sammensetninga. Men navnet da, det skal være da samlende og identitetsbyggende. Altså du skal kjenne deg igjen I nye kommunenavnet. Har du fått en del tilbakemeldinger på at det som foreslig litt sånn vanskelig å forstå, vanskelig å gjenkjenne seg I. Så her det da mulig å at det kan bli noe annet enn det som dere har sett som alternativene så langt. Det på en måte to hovedmål I denne avtalen for å etterhøre en ny kommune. Det å bygge en ny, helhetlig kommune med større vekst og utviklingskraft enn dagens kommuner kan klare hver for seg. Og vi skal sette innbyggere I sentrum og skape bedre tjenester og gode bo- og levekår for innbyggere I alle deler av kommunen. Selvsagt vil noen si ja, men det viktig å ha det med. Og vi har også da beskrevet hvordan skal vi gjøre det her? Hvordan skal vi nå de her to målene? Vi skal gi alle innbyggere I den nye kommunen et like godt eller bedre tjenestetilbud enn I dag. Vi skal leve tjenestene der folk bor, tilpasset enkeltes behov. Ha kompetente fagmiljøer som utøver god faglig skjønn. Skape vekst og utvikling I hele kommunen. Utnytt styrkene I alle deler. Av kommunen til felles beste. Det som jeg har sagt før, ingen god på alt, men vi alle sammen gode på noe. Vi skal utnytte styrkene I alle deler av kommunen til felles beste, skape gode og attraktive bo- og oppvekstmiljø I hele kommunen. Vi skal sikre god infrastruktur som vei, mobil, bredbåndstilgang I hele kommunen,
stimulere og anerkjenne betydningen av frivilligheten I lag og organisasjoner. Det et viktig element som vi også hadde innledningsvis fra navnet seg. Så skal vi samhandle med nabokommunene for et sterkt Namdalen som en samstemt og tydelig aktør I Trøndelag og I Norge. Det ble jo vedtatt I førre vekka på Fylkestinget I Nord- og Sør-Trøndelag at det da ett Trøndelag fra 1. januar 2018. Og vi I Namdalen en del av regionen Namdal, 13 ordførere fra Namdalskommuner som på en måte snakker med en stemme på en del viktige saker, eksempelvis NTE. Der fikk vi gjennomslag for noe, men ikke for alt. Så det her med kommunen som arbeidsgiver. Skal ha et eget informasjonsmøte til ansatte, men som jeg sa I stad, ingen sies opp som følge av kommunereformen. Effektivisering skal skje ved naturlig avgang. Skulle det bli eventuelle overtallige, så skal de tilbys oppgaver I den nye kommunen. Så det da perioden fram til sammenslåing. For vi får den periode fra nå juni 2016 til 2020. For ny kommune først opp og går 1. januar 2020. Og da skal kommunen I perioden fram til sammenslåing samarbeide om kompetanse og nøkkelpersonell for å starte prosessen mot en kompetent og effektiv ny kommune samt oppnå nødvendig omstilling som følge av sammenslåingen. Jeg har nevnt et eksempel på hvordan man tenker da. Hvis en person I rådmanns stab I en av kommunene her sier opp, så skal det ikke automatisk utlyses på nytt den stillingen. Da skal vi gå gjennom og se, kan den kompetansen, kan de arbeidsoppgavene gjøres av noen annen I de her seks kommunene. Det betyr at vi begynner effektiviseringen I det øyeblikket vi har vedtatt å slå sammen, hvis man ender opp med det. Så det her med felles nemnd. Det da som skal I virksomhet fra 2017 tror det til 2020. Den består av tre medlemmer fra Høylandet, tre fra Flatanger, tre fra Fosnes, tre fra Namdalseid, fire fra Overhalla og 11 fra Namsos. Bygd litt på den modellen vi har på representasjon I samkommunen. Her skal være politikere som skal sette I denne nemnda. Og hva så felles nemnd? Det står her at fellesnemnda skal samordne og ta for seg forberedelsen av kommunesammenslåingen. Fellesnemnda skal ansette rådmann og revisor I den nye kommunen, og midlertidig ansette en prosjektstab for sammenslåingsprosessen. Fellesnemnda skal forberede økonomiplan og budsjett for det første året I den nye kommunen, altså 2020. Kommunestyret skal veta, altså kommunestyrene skal veta reglementet for det her fellesnemnda og de fullmaktene som her nemnda skal ha. Og fellesnemnda skal ha fram til 2020 ha uttalerett til budsjett og økonomiplan I hver enkelt kommune. Det betyr at vi skal liksom ikke leke storkar gitt at man havner I en større kommune I de årene som vi går inn I 17, 18 og 19. Vi skal være edruelige og ha en ansvarlig økonomi I Namdalseid og I denne kommunene fram til 2020, når vi slår oss I sammen. I perioden fra etter vedtaket I kommunestyret, nå snakker jeg som om dette blir, så skal da denne personen her utrede et arbeidsutvalg. Fordi at vi får ikke formelt verden her før I Stortinget har godkjent den nye kommunen. Det skjer først våren 2017. Og fellesnemnda så får også oppgave med det med kommunevåpen, blomst og navn. Så dette med lokaldemokrati. Det en ting på en måte som jeg litt bekymret for, så det akkurat det. Hvis jeg 19 I kommunestyret I Namdalseid I dag, og så mange fra Namdalseid blir det ikke inn I det nye. Vi har landet på at kommunestyret I den nye kommunen,
altså de seks sammen, bør være 57. Og vi lander på 57 fordi at da tok vi bort det her grenutvalgene som det var snakket om. Altså, Otterøy-utvalget et utvalg man har i Namsos, som på en måte kommunens sitt høringsorgan for omlandet Otterøya. Men vi landet på det at vi ønsket heller et stort kommunestyre for størst mulig grad og få flest mulig representanter fra et stort omland inn i det nye kommunestyret. Med andre ord, flest fra Namdalseide inn i de blant de 57. Og vi ønsker egentlig og at det skal etableres en komitéstruktur på vanlig måte, kommunestyre, formannskap, og det som vi hadde før, altså såkalt hovedutvalg. Jeg skal vise dere det på neste plansje. Og så kom vi fram til det at vi skal etablere tre såkalte underutvalg til det her, til hovedutvalg for næring, areal, plan og teknisk, og jeg skal forklare hvorfor. Ja. Her ser dere kommunestyret, formannskap, et hovedutvalg for næring, areal, plan, teknisk, et for helse, omsorg og velferd, og et for oppvekst og kultur. Så lander vi på tre såkalte underutvalg på den næring, areal, plan, teknisk. Det ene da kystutvikling, det andre landbruk og naturforvaltning, og det tredje kulturnæring og reiseliv. Da ble vi enige om at kystutviklingsutvalget, det skulle på en måte ha en sekretær knyttet til seg, og skulle være plassert i Flatanger. Altså man ser et stort potensial innenfor kystutvikling og havbruk. Så skulle da landbruk og naturforvaltning ha sin sekretærfunksjon plassert i Overhalla, og så skulle da Høylandet som kulturkommune, Rebyfaglig senter og så videre, ha en sekretærfunksjon plassert hos seg. Så står det her at alle undervalgene kan tillegges ansvar og myndighet på enkelte områder.